Når du skal lage opplæringsfilmer, skal du da spille inn filmen i ett opptak, eller skal du klippe og redigere den etter du har gjort opptaket? Svaret ofte tid. Vi lærere, vi har ikke så veldig god tid i de fleste sammenhenger av jobben vår, så vi kan på en måte ikke lage videoen perfekt. Jonathan Bergman sier sånn, skal det være perfekt, eller skal det være ferdig på onsdag? Og veldig ofte skal det være ferdig på onsdag. Så her skal jeg komme med litt tips til deg når du skal lage dine videoer. Du bør prøve i så liten grad som mulig å kjøre såkalt retakes, altså ta opptak flere ganger. For da kommer du ofte inn i en sånn ond sirkel, at du aldri blir fornøyd, og så tar det veldig lang tid, og så det mye klipping som også tar tid i etterkant av produksjonen av videoen. Det faktisk sånn at ganske mange videoredigeringsprogrammer ikke faktisk har muligheten til å redigere så mye inne i programmet i ettertid. Det som kan være lurt, som et tips fra meg, det å bruke pauseknappen. Altså i det øyeblikket du spiller inn en video, og så blir du litt usikker, ja, trykk da på pauseknappen. De aller fleste programmer har en pauseknapp. For eksempel Camtasia Studio, som jeg bruker, så trykker jeg veldig ofte på F9-tasten i forhold til det jeg skal si. Og så kan du tenke deg om hva du skal si videre. Jeg pleier å skrive ned den siste setningen jeg sa, slik at det skal være en sammenheng for seeren når den skal se den etterpå, for de skal jo gjerne ikke merke dette klippet. En annen måte å gjøre også faktisk gjøre det med et veldig aktivt klipp. Av og til så flytter jeg meg kanskje fra venstre til høyre del av bildet, for å faktisk vise at det har vært et klipp, et såkalt jump cut. Så det å pause, tenke seg om, trykke på pause igjen og spille inn videre, en god idé. En annen måte som du kan gjøre hvis du har tilgang til post-production, altså etterbehandling av filmen, det rett og slett at når jeg har snakket ferdig om det jeg skal si, så kan jeg kanskje ta opp notatene mine, titte på notatene, tenke meg om. Det jeg ofte gjør at jeg gjør et klapp for å se lydbølgen i hvor jeg skal klippe en for å fortsette. Og så klipper jeg vekk den sekvensen mellom jeg tenker meg om til jeg går til neste klipp. I post-production har du også muligheten til å legge inn grafikk på skjermen. Det selvfølgelig kult å gjøre det mer informativt, men det ganske så mye mer arbeidskrevende. Jeg begynte veldig tidlig i min karriere med å prøve å kjøre one take, og det anbefaler jeg også deg å starte med. Prøv å unngå å gå til post-production. Men så ser jeg jo etter hvert som jeg har blitt mer profesjonell og laget veldig mange filmer, så setter jeg stadig høyere kvalitetskrav til meg selv. Og det jeg merker nå at jeg bruker veldig mye post-production i filmene jeg lager, og det tar mye tid. Jeg vil si at halvparten av tiden innspillingstid, og i hvert fall halvparten av tiden post-production og publisering av filmen på internett etterpå. Så det opp til deg å vurdere hvilken produksjonsform du skal velge, men jeg kan fortelle deg en ting. Din elev, din student, de kommer til å bli veldig fornøyd med videoene dine uansett. Din største kritiker, ja det faktisk deg.